Liksom ikke, det er bare som å fylle mellom fortennene på et vis. Og, nå, og der står det tennene innunder tannkjøttet der. Du ser de har sånn, de har sånn som de dekker over tennene med. Og nå kommer det til å trekke seg ut, og så kommer det til å bruke tyngdekraften til å sklide ned med. Se det! Ser du tennene her nede? Ja. De er ganske lange allerede. Tynne og små. Sånn, ja. Bare halen igjen nå. Men bare halen igjen. Vanligvis da, så strekker den seg opp, og så bruker den tyngdekraften, og skrider ned muskelen i halsen også. Sånn, ja. Sånn, ja. Åh, så sulten. Så egentlig trenger jeg ikke mat hver dag, liksom? Nei. Vi kan gå veldig lenge uten. Hvor lang tid tenker du på denne?